Jeg tror ikke jeg kan leve uten frivillig arbeid. Det gir meg så mye å vite det at du kan hjelpe noen som trenger deg, og noen som setter pris på det du gjør. At det varmer et gammelt hjerte, altså. Det at Kaja har blitt nominert til denne prisen, det synes jeg er fantastisk og vel fortjent. Jeg synes at hun fortjener å vinne den prisen fordi at hun har stått på i så mange år for den gruppa i Civitan. Og hun har et engasjement og en ståpåvilje som er helt fantastisk. Den dama, jeg kan ikke fatte og begripe hvor hun får den energien fra. Jeg skulle ønske jeg kunne hatt en lite snev av det. Jeg har ansvaret for en tilrettelagt treningsgruppe i samarbeid med Brandbu idrettsforening. Der er jeg hovedtrener for en gruppe på 20 utøvere som trenger tilrettelegging og folk som er utviklingshemma. Og for meg så er det helt naturlig å hjelpe der det trengs. Og Civitan kom jeg inn i når jeg flyttet opp her. Og en helt fantastisk organisasjon også. Og når jeg først begynte å trene den gjengen her, så kan man ikke la være. De er bare så fantastiske. Og de reiser jeg Norge på kryss og tvers med, og de konkurrerer på lik linje med alle funksjonsfriske. Dette vil jeg gjøre, og de trenger meg. Og jeg tenker sånn, ikke bare den veien, vi trenger dem også. Vi både gir og tar. Det gir meg så utrolig mye å være frivillig.